to som ått. Det er vi skilsmisso. Du måst gjøre mon og i skilsmisso at være svigen og at være han som sviker. Så er det tjonaband en sottmale. Tvei gengar saman og framfor god og alt samfellag og lova troskap. Det er sottmalen. Og at brauta tann sottmalen utan grund til svitja. Det måste du svitja. Og det er ikke så løsner at man skal være fullkommen fyrir du vet at du krever til at du merker han skal være fullkommen, annars først fra noen. Og etter Bibelen så er det så at det eneste som årsøk til røyma og få en annan, det siløyse. Og i tog forstand, ikke tar det bare hender øyne for, og han kan hende rattur, og vi kommer til engrad og bli til fyrirgjeva, men tar jo i to farstar en meka, og han bare, for å sove i øren, og fortsetter vi tog, og til ankan enda fær. Så har du rett til å konfrontere vedkommende og si at nå ender det her, nå stegger det her, eller kan ikke fortsette. Og skile tøyde fra vedkommende, til sileisa, så er det øyne sækleiser. Da kan du si at hvor du skilte det. Vedkommende være fullkomlig håpeleiser. Etla til at vedkommende er ferdig fra der og hever en annan, ja, men så er det grunden. Vedkommende rundt fra der. Og det var det som hendte, så det sier du bare. Men det som man ser i førjen til at folk gjør anka måned, altså. Og folk legger en plett av øyn som bare skilter. Og det egentlig avrettvist. Og det kanskje at du ikke sutja, men hei det kom ut fyrir det, så hei du sett at det egentlig avrettvist. At legge en plett og støyn om man har byret til øynene som langt og svigen. Det måtte være nå ringt til øynene som ble svigen, ble svigen. Men tar han så her at træt skal bære vanære og skjemt fyrir til i behøver bare til at han skilter. Han skilter personer og være utlukket fra her som utlukket fra nei, han kan ikke tale her mer. Eller han kan ikke være en eldste nei, og en her kan han omkant være. Og så videre. Tog jeg han skilter. Ja, men hvordan ble han skilter? Var han uttrykkvår og tog rundt fra kona fra honom? Nei. Var det han som rundt fra henne utan grunn? Nei. Var det hon som rundt fra honom og stakk han i ryggen og før fra honom? Ja. Ja, men det som natt og dæver. Hatt pura kursult. Var det sånn at jeg var her i en måned ved 100-200 folken til et eller annet. Og eller bare, lett kan si en liten måned, 30 folk. Nekker familier til vårt, og man kjenner hver annan, og det var en brauer til vårt, og så, når konan får fra honom. Og man visste hva det hendte, og man kjente henne, og man kjente han, og man visste når hun får fra honom. Og utan nekker grunn, ble bare, fikk bare svart eier, svart hjärsta, og stakk han i ryggen og fjør. Og fikk seg en annan bønne ved. Eller om ikke bønne ved, så stod det nå.
Og han purast her punktera vår. Heldet du har vært så øndur som til at lagt plett av han, og nå kan du ikke brukast til skilter. Ja, men til så ringer vittnesborer. Ringer vittnesborer? Om kvart? Er vi svitjen? Er vi aurat vår svitjen? Er det ringer vittnesborer? Her som det ringer vittnesborer. Her det høyla bæra ein fasada. Og det det. Og i heima misjonene. Det høyla alt bæra ein fasada. Man kjenner ikke hva det Man kjenner ikke spurningen. Man dår ikke skilja i middelen. Man dår ikke at grøyna. Og man dår ikke at skilja det her. At det måner å være svitjen, euratvust, og være sætleiser, og at det skulle være grundfyre konar underfra der. Og det har vært den øyneste grunden. Den øyneste grunden som finnes siløyse. Her som du var siløyser. Det ikke det at du var nekka som helst. Han var så. Han tomte ikke hatt det, eller han var avrymelig, eller bla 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 bla. Her ikke grund gildig. Jeg må si hva du kan si. Den øyneste grunden som gildig, det væran siløs, væran uttrykker med der. Nei, jeg tomte bare ikke mer. Jeg rumte bare. Ja, jeg gjever der til å skilja at jeg setter ikke tan øyneste plett av tan svikna. Ikke hvis du ikke ordan, altså. Ikke hvis du rettviser til aller fjerneste. Men du en steinrunnen fariseere, som starblind og andalig seg, og ikke du skilja fra bø i skriftene, så det, ja, han må ikke. Nå kan han ikke, nå han ekskludera over til samfunnet, altså, han skilter. Og i en tøy her som ikke ble skilter. Her kan man skilja til at folk var blindar fyrirsen her. Men i en tøy her som folk ble skilt, her vil du nøytter til å få egen opp og gjøre grøynar mon og hessen tingene her. Ja, men hva hendte? Hvordan var det fram? Hvor svai kvann? Hvor be om skilsmissu? Ja, men hadde det ikke bare lov av en troskap? Jo. Ja, hvor får til rydgjesombøy og be om skilsmissu? Var det han eller hon? Nei, det var hon. Ja, og han hei hon bibelska grunn til det. Hei han vil uttrykkvur? Nei. Ja, så svai kun han. Og det allors handløgjen. Her ikke anna kom etter enn det. Hon svai kan. Ja, hvordan skal svitjen mevor vera lagtur under vann og kjent? Tid som gjer at her, tid botten ønd og starblind. Og kjenner ikke Guds år. De færa størlige skøyv til de kjenner hverst i skriftene og helde Guds mått. Og tid sitter som lærere og eldster utom land alt. Jeg tåsa vet ikke, jeg kjenner tykkere blind og eier og tykkere svarta hjärsta. De vet at hverst fra bø. Og de kjenner hverst fra bø. Du ikke fra bø, altså, du ikke lese. Matteus 9:9. Og jeg sier til ikon, hver som helst du skal køyre borstur kone søyna, undan tidje, det være fyrir siløyse, og skal giftast ved en ærare, fremur hårdtøm. Det vil sija, han som køyre borstur kone søyna, det vil køyre henne fra seg, skil seg fra henne, køyre henne fra, fyrir om at rujtsombøy seg i byen skilsmissu, og køyre henne, nå først ut i henne, til det som han som gjør det, og gifter seg bare ved en ærare. Han driver hår. Men undan tidje,
om det være fire siløse? Det vegna siløse? At du gjerst her? Jamen, så det, du kører vi kommer til fra der, tror jeg vi kommer til å være siløser. Og hver vi kommer til siløser, fortsettende, og vær bare til, og du ikke orsker til mer, så du plett fri om du skilder fra vi kommer til å forstå en annan. Du har ikke drivet, du har ikke frem til dem. Dette altså det som dette altså det som Jesus lærer. Så lukker mye hva hans tar som vil kalla til hans lærere vil lære. Hvis du skulle søke det som Jesus lærer. Det jo tver grunder for oppadregifto. Det deie, Romerbrev 6, 8-4. Og det siløse, her som han siløse ikke vil gjevast, han siløse bare for fratar, du vorst. Etla til fortsetter, og du kører han fratar. Så kan du giftast oppatter. Og det tredje for grunn 6 til frarøyming. Men det frarøyming og i tannforstand at vi kommer ikke bare røymer, men for å få seg en annan eller ærer. Og om det giftas litt, det her fortsettende siløse. Og i tannforstand vi kommer til å høye mekka, vi kommer mekken for frater, og vi har samøynet seg vi ærer, kanskje øyn, at det vet jeg ikke. Det så som det Og ta trakkar Matteus 9:9 i kraft. Egentlig Matteus 9:9 likelen. Som du må skilja. Du må skilja det her. Og det tog jo på at tryggvande folk i førjen færre skilja det her. Men folk færre skilja det her for det kommer inn av til egna kropp. Så det hukser ikke det djupt. De er blinda av religiøsum brillun og religiøsum andun. Førja ivesom av religiøsum andun, som ikke sannløkan. Det ikke Guds ande. De som ikke du gjør monas nær og døme alt som bare det samme, og behandla det som det samme, det du blind. Det er blinda av religiøsum andun. Det har ikke sannløkans ande av det søyo. Og prester som ikke vil gifte opp at under nøkron veieskiften, tar også blinder. Starbblinder. Hver prester, hva det lukka så vel som nekker andre prester, og kunne godt gift og per for Guds anlite, lukka så vel som nekker innvoi av statslandet prester. Lukka vel. Det vil lukka vel gift og Guds egen hvis jeg gifter deg. Hvis det er så dutt at innsutja det. Men det du folk helst ikke innsutja det, det blinda og forganta av prestaskapet. Kom og 2 framfyr meg, så spørs deg, ta eneste jeg spørs deg, altså, ja. Hever andre at dere vil gifter avur. Mævren, nei, konan, ja. Så har jeg spørst, hva tenkte her? Nei, han rumte fra meg, og han fikk seg en æra. Ok. Når skulle de giftast? Torsdagen, for næstla. Jeg gift deg. Hon var gift, men for från han finner seg en æra. Men så det her, og jeg spørst, har du gift avur? Han, nei, hon, ja. At det typiska. Så har jeg spørt, hvordan får jeg fram? Nei, hei, en mann, han var uthaltelig, så jeg orsker ikke mer, så jeg får fra honom. Ok. Og hever han finnes seg en æra, eller hever han bor han sammen, eller hever han finnes seg en æra? Nei. Altså slett ikke. Nei, ikke med å dum. Hver bor han, og han bor her. Så har jeg sagt, jeg gifter ikke opp at du hever en mann, for atter til han, til forhallige heks og hårda. Skamma de av den teis. Hatt måneden.
Lær inn så chatta, det kan fara säga att rumpar.